Shepherd's Pie er en stor engelsk klassiker, og det har nå blitt en av mine favoritter. Originalen er egentlig laget på kvernet lammekjøtt, men vi skal bruke vanlig kjøttdeig. Vi starter med å raspe gulrøtter. Når du har raspet grønnsakene, så går det enda raskere å lage maten. Hvitløken, den rasper vi på en fine raspa. Ok, varm panne. Har jeg olivenolje. Har jeg grønnsakene. Så freser vi grønnsakene på 3 minutter, så jeg begynner å svette skikkelig. Det gjør ingenting om det begynner å bli brunt. Slik skal vi ha i kjøttdeigen. Da har kjøttdeigen fått en fin brun farge, så da tilsetter vi tomatpuré. Frisjeskjei. Freser den godt for å få vekk den råsmaken. Her kan man selvfølgelig bruke rapsolje eller solsikkeolje, eller godt smør om man ønsker det. Så har jeg pepper. Salt. På med kyllingbuljong. La det få koke i 3-5 minutter, slik at alle smakene har fått satt seg. Men hvis du opplever at den er litt bløt fortsatt, så kan du jevne med litt maizena, da blir den tjukkere. Og du får en rikere og fylligere smak. Da er den forkokt ferdig, og vi skal ha den over i en ildfast form. Da skal vi toppe det med potetstappe. Og for å lære å lage potetstappe, se egen film. Det som er viktig her nå, er at potetstappen ikke er alt for tynn. Det som da vil skje når du skal sette inn den, er at den vil koke, og da vil det renne over. Da blir det bare griseri. Potetstappen som et fint lokk utover. En fordel kan være å bløte skjeen med litt vann, for da henger ikke potetstappen igjen på skjeen. Da er det over til den hemmelige ingrediensen, nemlig parmesan. Den river vi rikelig over potetlokket med. Selvfølgelig skal man bruke andre typer revne oster her. Det er parmesan som gjør susen her. Da skal vi sette den i forvarmet ovn på 200 grader i ca. 20 minutter. Det som er viktig nå, det er at den får en sprø og gyllen skorpe på toppen. Voilà. Shepherd's pie, en av mine favoritter, en garantert suksess i heimen. Rema 1000, det er sluttsummen på kassalappen som teller.